Takk for det, president. Når representanten Vågslid snakket om et nødvendig opprydning, så er jeg litt usikker på om Arbeiderpartiordfører i Ålesund eller Arbeiderpartiordfører i Kristiansand er like enig i den opprydningsjobben. Det minner jo like mye om litt kaos som det minner om opprydding, president. Jeg hadde egentlig tenkt å ta ordet, fordi jeg er opptatt av min egen nærområde, likeså alle andre representanter rundt omkring i det ganske land. Og i vårt fylke og i mitt fylke så er det Ålesund som er tema. Der velger regjeringen nå å skille ut gamle Haram kommune og splitte opp igjen en regionkommune som er etablert for et par år tilbake. President, hele poenget med å etablere en regionkommune er jo fordi det er en naturlig bo- og arbeidsmarked. Det er et naturlig område der folk samhandler, der folk jobber, der folk går på skole, der folk utveksler kulturtilbud og servicetilbud. Innenfor det området så er det jo ikke så unaturlig å tenke at man kan ha en felles kommuneadministrasjon og en felles kommunedrift. Nettopp for å utnytte de fordelene som ligger i å ha en sterk regionkommune. Og for oss på Nordvestlandet så ville det å kunne bygge en sterk regionkommune også ha stor betydning for å tiltrekke oss arbeidskraft framover, for å tiltrekke oss arbeidskraft i konkurranse med Trondheim eller Bergen eller Oslo. Det er jo den konkurransen vi egentlig snakker om. Det er den visjonen eller den målen vi må ha der fremme. For det som kanskje vil prege oss aller mest fremover, er jo det at vi må greie å tiltrekke oss den arbeidskraften vi trenger for å kunne drive både kommunen, men også næringslivet i regionen. Så oppsplitting klarer ikke EU-president å se at er en god løsning. Tvert imot burde nå kreften samles for å bygge den regionkommunen god. Men heller enn det, så velger den altså å splitte opp. Og det interessante er jo da, når den først velger å splitte opp, og det er veldig mange her som snakker veldig varmt om hvor viktig det er å lytte til lokaldemokratiet. Kommunestyret i Ålesund valgte jo av, nesten sagt, når jeg enda i den situasjonen jeg ble utfordret på å splitte opp, nemlig å velge en annen løsning enn det nå regjeringen foreslår. Så president, jeg tror det er mange gode sitat å samle fra denne debatten for senere diskusjoner omkring akkurat dette her temaet. Og så tenker jeg at det er også en utrolig viktig sak. Nå hadde vi muligheten til å ha blikket fremover og jobbe sammen for å skape en best mulig kommune. Kanskje om noen år kunne vi gjort en evaluering og sagt, ja, vi kunne gjort ting litt annerledes. Det kan gå til henne. Men nå burde vi ha blikket rettet fremover for å utvikle den kommunen til å bli virkelig en god kommune. Og når representanten Myhrvold sier at vi gjør dette her bare av økonomiske grunner, nei, det er ikke det. Men jaggu er det en fordel om vi greier å forvalte økonomien på en god måte rundt omkring i kommune-Norge, president. Så etter min oppfatning, det å splitte opp Ålesund nå er en tapt mulighet. Det tapte år, det burde vi heller bruke til å ha blikket fremover, president.